Hva tenker du er dine beste kvaliteter? At jeg er omsorgsfull, og så er jeg ydmyk. Og så tror jeg at jeg kanskje er litt reflektert. Ja. Og din verste, da? Jeg kan være naiv, utålmodig, og så ja, at jeg kan være litt sånn, at jeg prater litt for mye, kanskje. Mm. Hva er det som skal til for å gjøre deg skikkelig forbanna? Jeg er veldig sånn person at tillit er veldig viktig for meg. Og jeg er også sånn at man har jo dumme, altså man har jo møtt mennesker og trodd veldig godt om dem, og så blir du skuffet. Så jeg er veldig sånn, jeg gir folk en sjanse. Og den sjansen er jo ganske liksom, det skal mye til før jeg liksom bestemmer meg for at ok, deg kutter jeg ut. Men man skal ikke kødde med min tillit da, rett og slett. Da? Ja, altså da, jeg blir ikke sinnet, men jeg bare, du er ikke noe interessant for meg lenger i det hele tatt. Det er ute liksom, ja.